Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på den romerske republikken, altså etableringen av den. Og dette inngår i kompetansemålet sammenligne hvordan demokratiet i Aten og demokratiet i vår tid har gitt mennesker ulike muligheter til demokratisk deltakelse. Roma var en bystat. Og i flere hundre år så hadde da Roma vært styrt av konger. Og etter hvert så var da konger noe av de verste de visste. Og et folkeslag som levde i nærheten, het etruskerne. Og de var de som for så vidt dominerte regionen i området. Men det er liksom Roma som vokser etter hvert som dette naboriket blir svekka. I 509 før Kristus så fikk romerne da en republikk, og det er et markert brudd. Og de får en statsforfatning. Denne statsforfatningen er jo på sett og vis et oligarki, hvor makten blir jo for så vidt fordelt blant de rike. Og det er det vi kaller fåmannsvelde. Selv om det var en, kan kalle en revolusjon, så førte ikke systemet til at alle romerske borgere fikk like mye innflytelse. Det er fortsatt disse gamle adelsslektene, altså de største jordeierne, som hadde størst betydning på staten. På det bildet dere ser bak her, så er det et sånt berømt bilde av to barn som blir fostret opp av en ulvinne. Og nå kan dere finne ut hvem Romulus er, den ene av de. På 300-tallet så foregikk da det vi kaller stenderkampene. Og det er da en konflikt mellom det store folkeflertallet, plebeierne, som da slåss for rettigheter og medbestemmelse i Roma. Siden de da måtte brukes eller ble rekruttert som soldater, og Roma var for så vidt avhengig av ekspansjon, så tvang det fram seg da at disse fikk større medbestemmelse. For de rike, de ble kalt patrisere, de ble tvunget til å åpne systemet slik at flere ble representert og kunne påvirke da systemet. Blant annet så blir det etablert en embetstittel, en tribun, altså, og den skulle velges av folket. Og det var da på en måte folkets representant som skulle beskytte borgerne, altså også de fattige, mot maktmisbruk. Etter hvert fikk også disse tribunene rett til å foreslå nye lover. Men makten blir jo i de rike slektene. Fordi at alle disse embetstitlene var ulønna, og da sa det seg selv at fattige borgere ikke var i stand til å på en måte nå disse maktposisjonene. Nå skal vi se litt mer spesifikt på republikken. I perioden av 510 til 31 før Kristus, da keiserdømmet blir innført. Du hadde ulike folkeforsamlinger der flere var involvert, men også der så hadde de rike personene mer makt og innflytelse. Det viktigste organet var jo senatet. Og det var i realiteten altså tidligere da, et rådgivende organ for kongene. Senatets oppgave var i den forbindelse da, å gi råd til folkeforsamling. Men i praksis og litt utover i republikken, så er det sånn at det er senatet som på sett og vis fremmer forslag som de styrer selv, og mer eller mindre sier at de skal si ja eller nei til kan si, ferdige lovforslag. Disse senatorene, altså de som var i senatet, de kom fra Romas rikeste og mektigste slekter og hadde mye makt og innflytelse, og
Senatet var da hva skal jeg si, Romas viktigste organ. De skal si, viktigste titlene det er konsul og pretor. Det er da valgt av en sånn centurieforsamling. De militære og mer rettsvesenet og administrasjonsvesenet, de var likestilte for å hindre da at man fikk sånne konger som styrte for mye. Hele systemet liksom rundt da å komme i posisjon handler jo om til slutt da familien. Og vi bruker et begrep som heter pater familias, og det er på en måte at en familie har et overhode. Og den for så vidt forvalter alle slektninger da i denne familien. Og det var pater familias ansvar for å på en måte få sine familiemedlemmer opp og fram. Og skulle da gjennomføre religiøse seremonier og slik, og de romerske ritualene. De viktigste og rikeste, de kaller vi patroner. Og de inngikk sånne forpliktelser overfor da Romas borgere, altså fattige borgere. Og i praksis er det sånn at disse rike borgerne, de støtter de økonomisk mot å få kan si støtte, og at disse menneskene, disse borgerne som da inngikk i dette patron-klient-forholdet, de stemte slik patronen ville. Og en patron kunne ha hundrevis av klienter, og det her var på en måte nøkkelen til å komme opp i posisjon i samfunnet og få innflytelse.